Er det noen som har lyst på de svette puppeteipene mine? Jeg! Ja! Alle sammen, pass på døra og få det etterpå. Ok. Det er veldig slitsomt å stå her foran dere. Tror du nei? Så nå skal vi her i bandet slappe litt. Og det kan dere gjøre også. Ja, nå vil jeg at alle skal sette dere ned. Sett dere ned alle sammen, ok? Sett dere ned. Ok. Det her er et cover som vi skal spille bare for å kunne slappe litt. Det er et ganske kjent cover. Han Nirvana. Kan du gjette hvilken låt det er? Nei! Det er Beans, den litt mindre kjente sangen. Ok. 1, 2, 3. Nirvana kommer, og jeg tuller ikke. Ja.